Velkommen til kanal 6900 og nærmeste stolpe. Programmet som er tett på Postnordligaen avdeling 3. Vi starter først med et tilbakeblikk på kampen mot Egersund. Altså i kampen mot Egersund. Samme resultat ble det i første kampen mot Fyllingsdalen. Da klarte de òg uavgjort mot Florø på Florø stadion. På tribunen i pausen så traff vi på en kjent person fra Florø. Ja, da har vi fått besøk i dag på Florø stadion av ingen ringere enn Øyvind Alsaker fra TV 2. Jeg holdt på å si endelig får du sett noe flott fotball, men det var for kjekt å komme hjem og besøke Florø stadion. Ja, ja, det er veldig kjekt og spennende første omgang. Jeg synes jeg kom litt for sent til målet, og det må du redigere vekk. Men jeg synes etter de har skåret, så har de slitt litt, altså. Jeg synes det ser farlig ut. Men kjekt å se det, sa Florø-gutta. Jeg har jo hørt masse om de, og jeg ser jo at det er masse bra talent, og så er det ganske fysisk lag også. Ja, og nå spiller jo en avdeling som er tøff, og det blir jo ekstremt hardt hvis de skal hevde seg i toppen i år. Men hva tror du er magefølelsen at vi får se Florø på nest øverste nivå en av de neste årene? Ja, det magefølelsen er vel sånn 50-50 på det, da. Det nåløyet er jo kanskje litt tøft for Florø og den profilen laget har, men på den andre side så er det jo veldig gode takter, da. Så det hadde jo vært veldig stas, det, da. Og nå sa du akkurat det kommer at Sturridge hadde skåret allerede. Hva er viktigst i dag, Liverpool eller Florø-seier? Nei, det er jo dragkamp her inne nå, da. Om jeg skal gå på bua og få sett Liverpool som er begynt, eller om jeg skal fullføre kampen her på Florø stadion. Men foreløpig så blir det en kaffe og Florø fotball. Hva som er viktigst, det er vel egentlig Florø-seier, da. Liverpool i serien er ikke så mye om å gjøre, tror jeg. Det var akkurat det vi ville høre. Takk skal du ha. Det var ikke bare Øyvind Alsaker som var på Florø stadion på lørdag. Vi traff på to gulkledde karer som hadde reist langt for å se fotballkamp. Da har vi fått med oss to karer her som har reist ekstremt langt i dag. 48 mil, 10 timer i bil på tre ferger. Og nå har vi kommet til pausen, og Egersund ligger under. Tar dere litt av i andre omgang, eller er det Florø-seier i dag? Nei, det håper vi jo selvfølgelig at det skal bli Egersund-seier. Det er tendenser. De er ikke gode nok i deler av spillet bakover. Men de har farlige sjanser fremover, og jeg tror at vi skal klare å komme tilbake igjen i andre omgang. Og det tror du også? Sånn som det utvikler seg nå, så er jeg fornøyd med ett poeng. Egersund er jo en avdeling der det er mye reising, og er dere overalt, eller hvordan er det? Ja, for min del, jeg kan snakke for min del, i hvert fall i fjorårssesong, så mistet jeg tre kamper, men da var jeg på ferie, eller så var jeg på alt. Vi prøver å være på det vi kan, og i år så gjør vi mer gass. Her har vi to karer som offrer ekstremt mye for klubben sin. Imponerende. Kjekt å se at supporterne fra Egersund hadde tatt turen hele veien til Florø. På lørdag så kan Stimen benytte sjansen til å ta seg en tur til Haugesund. Florø møter Vard, og i Haugesund så kan de i tillegg til fotballkampen besøke gravplassen til Harald Hårfagre. De kan hoppe fra 10 meter i tangen, eller de kan stikke ned om Smeasundet og ta en kallei på kaikanten. Vi skal derimot konsentrere oss om Vard Haugesund, og la oss se oppsummeringen fra forrige kamp borte mot Nest Sotra. Som ja. Se her, Lars sitter nå. Den kommer etter ja, litt flipperstall inn i boksen. Så rotes det i Nesotra-forsvaret,
Sumare, og det er mål, og det er 1-1. Og det kommer etter med ett poeng. Har forsvart seg godt mot et Nesotra-lag som har vært litt planløs. Og så er det Nissen, og så er det 2-1! Han retter opp Finn Frøystad. Det ble altså et 2-1-tap for Vard borte mot Sotra. La oss se på alle resultatene fra tredje runde i PostNord-ligaen. Her ser vi at Florø og Egersund spilte uavgjort, og at Vard gikk på et 2-1-tap borte mot Nesotra. I tillegg til det så kan vi jo kommentere at Stord fikk sin første seier. I tillegg til det så ble det ingen poeng på Førde i Oslo. Disse resultatene gir følgende tabell etter tre runder. Vi ser at Florø ikke lenger er på førsteplass. De er forbigått av blant annet Vålerenga 2 og Fana, som begge har 7 poeng etter tre kamper, en god start. Vi ser at Egersund fortsatt er bak Florø på tabellen, og vi ser at Vard, som er den nye motstanderen, med seier passerer Florø. Vi legger også merke til at Førde har 2 poeng, og at Lysekloster nå er det eneste laget uten poeng i denne avdelingen. Det er altså utgangspunktet før fjerde runde. Vi har hørt med Terje hva han tror om oppgjøret mot Vard Haugesund. Ja, Terje, nå er det Vard Haugesund som står på programmet. Er det noen endringer i laget siden forrige kamp? Ja, det vil bli en endring fra start. Rillene er tilbake igjen, og Rashad har slett hele veka, så han starter ute. Ellers så blir det samme laget. Og er det noen andre endringer i troppen som reiser sørover? Det er jo litt rusk, vi får se da, men vi reiser med litt mindre tropp enn vi spiller hjemme da, men tar vi med 5 stykker da. Så en skal ha valg utifra kampbildet der nede på hva type spillere en trenger. Rekker med, du har sett opptaket fra Vard Haugesund sin siste kamp, der de etter hvert kjørte over videre. Er det et vanskelig lag å møte i Haugesund? Et veldig godt heimelag da, det hadde vært i fjor også, og et... Ja, jeg har bra info om de, det har jeg, så, men det er et bra lag, det er ikke tvil om det, og spesielt på Haugesund stadion. Det er utfordringer for deg også, som liker å spille fotball sammen som vi, og det er jo at det er grasbane i Haugesund som ikke er så veldig bra. Så det, begge lag må ta hensyn til banen, og for vår del er det selvfølgelig litt vanskelig når vi bare trener på kunstgras og ikke får være på gras antall når vi spiller kamp og sånne ting. Men det, vi får bare ta den utfordringen, og vi har... Fått det til sånn noklunde så da, så vi bare håper nå at temperaturerne blir bedre, sånn at vi kan få litt bedre grasbane å spille på fremover. Da har vi fått besøk av Kristoffer Ryland. I 2014 i juni så spilte du mot Grorud. Uka etterpå så ble du korsbåndsskadet, samme uka som du var tatt ut på G19-landslaget. Etter det har du vært i Sogndal et år. Hvordan har det vært? Nei, det har vært litt blanda. Det var jo egentlig, kom litt skada, så det måtte bruke god tid på å komme tilbake fra den korsbåndsskaden. Var tilbake igjen halvannen måned på sommeren, og så ryker jeg et band i ankelen og må under en ny operasjon. Så det har vært krevende, det har det. Ja, du har jo vært heltidsfotballspiller, eller skada heltidsfotballspiller. Hva har du gjort på kveldene og på dagene? Nei, når vi har 2 treninger, da går det egentlig greit. Men de dagene vi bare har 1 trening, da kan det bli litt lange kvelder. Men prøve å finne på ting med kompiser og lage middag med lagkamerater. Og litt kino og litt PlayStation. Det høres ut som en god måte å tilbringe ungdomstider på i Sogndal. Men nå er du tilbake i Florø. Er det kjekt å være på trening med gamle lagkamerater? Ja da, det er det absolutt. Det er jo mange av de som jeg har vært med siden jeg var helt liten. Og det er jo selvfølgelig litt spesielt det da. Så det er veldig kjekt å være tilbake med gode kompiser. Og nå har du vært vekke i 12 måneder, vel det. Og har det skjedd noe i Florø da, på den tiden? Ja, det har jo det. Det er jo litt endringer på både spillersiden og trenersiden. Crossen har gått ut siden sist jeg var her. Fått inn en ny keeper, og... Rashad er inne nå i år, og
Vegard er inne, så det er litt nytt, det er det. Og er det til det bedre? Ja, det tror jeg. Jeg synes det er et jevnere nivå nå da, på spillergruppa, enn det var forrige gang jeg var her. Da var det kanskje enkeltspillere som kanskje var veldig gode, men nå er det veldig jevnt lag da. Men nå har jo du spilt i hvert fall én kamp, nesten hele kampen, og så fikk du deg en skade på trening. Mange trodde at nå var hele vårsesongen gående, men heldigvis, det var ikke så ille det. Nei, det var, jeg fikk en vridning på trening, og det var en syste som sprakk da, en væskeklump i kneet, som sikkert har oppstått forrige gang jeg ble skadet i kneet. Så det var veldig bra, jeg fryktet at det kanskje kunne være menisken som var gående. Så det betyr at du faktisk er med i troppa som skal til Haugesund i morgen? Det er jeg, så det gleder jeg meg til. Det skal bli godt å spille fotball igjen. Ja, la oss ta en nærmere kikk på neste runde. Ja, nå ser vi her, Kristoffer, at ja, Vard Flore, vi vet jo det at dere skal til Haugesund. Ellers er ikke det så veldig mange spennende oppgjør. Frigg tappte 6-1 mot Vidar sist. Kanskje viktig for deg å ikke gå på en ny smell mot neste Sotra. Ja, vi har jo Frigg i neste heimekamp også, så det blir jo litt spennende å se hva de får til i neste runde. Og så er det Lysekloster da. Nyopprykket lag, brukte mye penger ryktes det i Bergen på å få til et lag i andre divisjon. Foreløpig står det med 0 poeng. Vålerenga 2, kan det være kampen når de får sine første poeng? Ja da, det kan det. De var med lenge nå i cupkampen mot Åsane. De var gjennom ekstraomganger. Så der tror jeg kanskje de kan plukke sine første poeng i året, det tror jeg. Og så ser vi da at Egersund, som vi spilte uavgjort mot sist, skal møte Fyllingsdalen. Ingen sånne her store oppgjør kanskje denne helgen her. Og så har vi også kampen Førde videre, utsatt på grunn av... Nei, det er jo en dårlig bane der inne. Den har jo ikke sett ut i det hele tatt. Så jeg tror det er lurt at den får kvile seg til 16. mai oppgjøret mot oss. Men hva tror du om morgendagen? Nei, jeg tror det blir tøft. De har tapt 2 borte og vunnet 1 hjemme, så det blir tøft. At de tapte borte mot Ness Sotra, det kommer ikke som en bombe for meg, men at de blir tøffe til helga, det tror jeg absolutt. De spilte jo også cupkamp nå i veka, tapte 3-0 mot Viking, holdt de med 0-0 i en times tid. Ja, det er ofte litt sånn når andre forslag møter tippeliga, de holder en stund, og så rakner det til slutt, men det er jo... Det er et ok resultat. Jeg synes ikke det er noe mer enn det. Ser ut som de har hurtige kanter, litt samme som Flore. De er solid defensivt, har de vist, i hvert fall på hjemmebane. Det blir litt av et oppgjør på Haugesund stadion. Kjekt å spille på skikkelig bane, selv om det er naturgras og ikke så veldig flatt, så er det en flott stadion. Ja da, det er kjekt det, med gode rammer, og jeg personlig liker naturgras best, så det ser jeg frem til. Dere får vel ikke tid til å se så veldig mye av Haugesund, men dere reiser ned i god tid, får en natt på hotell og er klar til kamp. Ja da, vi har bra reiseopplegg, reiser dagen før og får god mat på hotellet, så det skal bli bra. Da sier vi bare lykke til og god tur til Haugesund. Jo, takk for det. Da gjenstår bare trippelkonkurransen til redaksjonen i kanal 6900. Vi har enda ikke klart å få til den eneste trippel i kampene som vi har tippet. Men vi gir oss ikke, og her har vi tipsene for fjerde runde. Kurt tror på heimeseier til Fana. Han tror på heimeseier til Stord mot Lørenskog, og at Lysekloster vinner mot Vålerenga 2. Bengten har overlatt tippinga til broren Thor for fjerde runde. Thor var misfornøyd med hva Bengten hadde klart så langt. Så bror Thor har kommet opp med følgende tre kamper. Han tror at Nest Sotra står Frigg borte, at Lørenskog Skog slår Stord borte,
og at Lysekloster får sitt første poeng, men bare ett. Mitt tips for fjerde runde er heimeseier til Fana, borteseier til Nest Sotra og heimeseier til Egersund. Det var det vi hadde denne gangen i nærmeste stolpe. Det gjenstår bare å oppfordre alle til å klikke på abonner på YouTube-kanalen. Det koster ingenting, men det gir oss muligheten til å nå ut til enda flere seere. Da sier vi bare god tur til A-laget som skal til Haugesund, og heia Florø!